Skoleverket, som kanskje er overbelasta fra før med tanke på alt som skal formidles, er også en sånn naturlig fokuspunkt. Men det er et eller annet med medias rolle, tenker jeg også. Hva slags type artikler, forskning, er det som får oppmerksomhet, og som blir omtalt? Det er jo mye kunnskap der ute, men det er et eller annet med å formidle det og gjøre det til et samfunnstema som skjer i et visst omfang, men altså veldig veldig desentralisert, sånn som her. Men det er jo bedre enn ingenting. Det håper jeg peker framover. Takk til Morten Søberg. Da? Ja, Ja. da går Takk, vi takk. til neste. Morten Søberg var jo inne på trekker jo de historiske linjene i foredraget sitt, og neste foredragsholder, Hans Fredrik Øksendal, er jo historiker. Økonomisk historiker, og har kanskje enda mer innsikt. I hvert fall vil han si enda mer om det historiske perspektivet på dette temaet. Vær så god. Du har lagt meg inn. Er den på? Hører dere meg? Så bra. Tusen takk for invitasjonen. Det er veldig hyggelig å komme til et sted som jeg aldri har vært før, men som jeg har et veldig sterkt forhold til. For min fru er da havbrukskandidat fra den gamle høyskolen i Sogn og Fjordane i 1997. Så jeg har hørt mye om Sogndal og livet i Sogndal. I det vesentlige positivt, må jeg understreke. Etter at Elisabeth gikk ut her, så har man jo nedlagt havbruksstudiet og satset på kryptovaluta isteden. Fra konkret verdiskapning ved veidekanten til en eller annen form for mystisk mining i det virtuelle. Det er også en slags symbolikk i det, tenker jeg. Jeg skal altså da snakke om... Er den på, eller? Nei, vi får gjøre det på gamlemåten, rett og slett. Store spørsmålet, hva er penger? Det er jo det jeg har tenkt å si noe om i dag, fra et historisk ståsted. Det er en gammel og stadig tilbakevendende diskusjon. Den er blitt aktualisert av finanskrisen i 2008, og i stor grad også av de nye digitale, eller av kryptovalutaene. Men det er et interessant utviklingstrekk i forhold til diskusjonen om kryptovalutaer. Da jeg møtte Svein for første gang for 3 år siden på dette fjellseminaret i Lom, da diskuterte vi, er dette valuta? Kan det brukes som penger? Hvilken funksjon har det? Da var det på kryptovalutaenes praktiske mulighetsrom. Hvis du ser avisoppslagene i dag om kryptovaluta, så er det veldig lite som handler om hvorvidt dette er penger eller ikke. Men det er en diskusjon som handler om dette som spekulasjonsobjekt. Jeg har ikke tenkt å snakke om kryptovalutaer som spekulasjonsobjekt. Jeg har tenkt å snakke litt om det som penger, ut fra hva vi mener med penger. Og så har jeg et ganske liberalt syn på hva man kan spekulere i. Om man ønsker å spekulere i grisemager i Chicago, eller frossen juice,
eller kryptovaluta eller tulipaner, så på en måte jeg har et åpent sinn i forhold til det, så lenge aktørene vet hva de holder på med. Dette jo de pengeformene vi kjenner best i dag. Det kontanter, sentralbankpenger, kontanter, og så det da kontopenger laget i banksystemet og distribuert via ulike teknologiske plattformer. Nå vel strengt tatt en telefon der litt for gammeldags til å kunne være veldig nyttig i den sammenheng. Innfallsporten min at jeg historiker, har jobbet mye med pengehistorie. Jeg har vært med og skrevet om pengepolitikk under gullstandarden. Jeg var med på en utrolig stor og veldig kjedelig bok som ble utgitt i forbindelse med Norges Banks 200-årsjubileum. Det 600 sider, 250 figurer. Kjempespennende. Det fortsatt til salgs på Amazon. Jeg tror den ligger på 110 pund eksemplarer. Jeg tror ikke det noe bestseller. Så jeg også da, akkurat nå, så holder jeg på å skrive Oslo Børs historie. På nærmeste samvirkelag i april, så kommer Oslo Børs 1819-2019 løp og kjøp. Det blir årets påske lektyre, og den blir mye morsommere enn den pengeboka med torsken på første siden. Men når man kommer fra historien, så har man også et utgangspunkt som sier at man skeptisk til det meste. Dette har vi sett før. Hva det nye? Og det kommer til å prege hvordan jeg snakker. Så det kan på en måte være, nå det så populært med sånn disclaimers da, for forelesningen på en måte advarer folk som ikke blir sjokkert, men her kommer det da, gamle dager, kommer skeptisisme, det kommer negativitet. Bare så dere advart. Å forstå penger jo grunnleggende vanskelig, men samtidig lett. Det som elefanten, veldig vanskelig å definere en elefant. Når du ser en elefant, og hva en elefant gjør, så skjønner du at det en elefant. Sånn det også med penger. Lenge så hadde man en oppfatning av at penger var noe konkret. Man tenkte at penger var mynter av gull eller sølv. Men var det egentlig det? Kommer jeg litt inn på det. Vi må tenke på penger som en sosial konstruksjon. Penger noe som får verdi, fordi vi tillegger det verdi. Og hvordan tillegger vi noen en verdi? Jo, vi tillegger det fordi vi har erfaring. Erfaringen at for en hundrelapp så får jeg en halvliter på byen og litt vekslepenger. Og da har jeg en rimelig forventning at det samme kommer til å være tilfelle i morgen, om ett år, om fem år. Til penger, når det konstrueres som realitet for oss, handler om hvordan våre forventninger blir innfridd, og hvordan de ikke blir innfridd. Hvis forventningen ikke blir innfridd, så svekkes også tilliten til penger. Jeg tenker at den greieste måten å angripe problemet på, det å snakke om pengenes funksjoner. Penger hva penger gjør. Og Morten har allerede vært innom de tre kjennetegnene. Jeg skal si litt mer om det. For det første så penger et betalingsmiddel. Penger noe som allment akseptert som betalingsmiddel. Det frigjørende, som det heter, for alle typer forpliktelser. Gjør du opp med penger, så du kvitt gjelda di. Det viktigste ordet det allment. Det ikke bare sånn at dette noe som foregår mellom personer. La oss si at Morten og jeg har blitt på byen, og så har han betalt øllen, så skriver jeg en IOU til han. Jeg skylder deg 200 kroner. Det klart, det en forpliktelse mellom oss. Det har kanskje en pengeaktig funksjon mellom oss, men det ikke allment akseptert. Og det også problemet med mange av disse verkspengene, eller kampenutvannpengene, de ikke allment akseptert. Verdien med penger, det at de gir lavere transaksjonskostnader. Det selvforsterkende. Vi la oss si at vi begynner med den her 200-lappen som jeg har gitt til Morten. Men så jo tilliten til meg, den veldig stor. Så Morten kan bruke den
lappen som jeg har skrevet ut, som betalingen til en tredje person, som også stoler på meg og kjenner på meg. Og dermed så øker verdien av disse pengene. Så jo større nedslagsfeltet for en pengetype er, jo større er verdien. Og det er helt avgjørende for å forstå det som ligger i rollen som betalingsmiddel. Det er den alminnelige aksepten som er viktig. Og hva drev vi på med før da? Vi drev på med byttehandel. Veldig upraktisk. Man måtte bytte noen varer mot noen andre, som igjen måtte bytte de varene mot noen andre varer. Veldig vanskelig. Mange bilaterale avtaler som måtte gjøres, og veldig vanskelig å treffe riktig preferanse. Så det å ha et betalingsmiddel som en fellesnevner, gir veldig store gevinster. Og før det så hadde man også pengeaktige oppgjørsformer. Hva mener jeg med pengeaktig? Pengeaktig, det er noe som fyller pengeaktige funksjoner, men som ikke er allment akseptert som betalingsmiddel. Ta et, jeg vet ikke om dere hører det, men jeg kommer da egentlig fra Norges evige hovedstad, som er Trondheim. I Guds eget land, Trøndelag. Og i min del av verden, ikke sant? Hvis naboen har hjulpet meg med et eller annet, og jeg gir henne en flaske brennvin som takk for hjelpen, så er det frigjørende for alle mine forpliktelser i forhold til han. Ikke sant? Sånn er det i Trøndelag. Går det litt lenger nordover til Nord-Trøndelag, så bruker de ikke kjøpsprit, men mer sånn dunka med varer. Men som sagt, her er også litt transaksjonskostnader. For hvis naboen egentlig har lyst til å bruke denne flaska der, til å betale for en annen tjeneste, så er det kanskje noen andre problemer, ikke sant? Den du skal betale for har en annen preferanse, han ønsker Tia Maria i stedet for whisky, masse kostnader underveis, vanskelig. Og her har vi disse her på 1800-tallet, det står 1700-tallet der. På 1700-tallet i Norge så har vi en ganske avansert økonomi, som er basert på kjøpmannskreditt, kjøpmennenes bøker. Det er ekstremt lite kontanter i omløp, så når en bonde leverte varer i byen til en kjøpmann, til sin forbindelse, så fikk han ut varer, og hadde han noe til gode, så fikk han det som kredit i kjøpmannens bøker. Alternativt, hvis han gikk i underskudd, fikk han det som debit. Og store deler av oppgjørene i Norge på 70-tallet gikk gjennom den type bokkreditter og bokføringsmessige greier. Problemet er naturligvis at den typen penger, pengeaktige ting, skaper ekstreme bindinger. Fordi at hvis mine tilgodehavner består av at jeg skylder Rema-kjøpmannen, at jeg har til gode penger bare hos Rema, så må jeg jo handle hos Rema da, for å få ut varer for verdiene mine. Så det var et system som fungerte, som var ganske sofistikert, men som hadde store kostnader. Og på mange måter, verkspenger som man hadde på Bærumverk, på Kongsberg Sølvverk og på Svalbard, de var akseptert innenfor en liten krets, men i praksis så var det, og jeg er veldig uenig, altså jeg skjønner at Morten bruker dette eksempelet for å få oss til å tenke, men jeg tenker eksempelet er veldig dårlig, for det illustrerer noe av de største svakhetene med en type økonomier, nemlig at du som borger ikke lenger har konsumfrihet. For pengene dine er knyttet opp til én leverandør, som også eier alle butikkene. Ja, altså, det er et godt eksempel til ditt formål. Til ditt formål så var det utmerket. Men for meg så er det et grelt eksempel på hvor ille det kan gå. Her må vi holde bestanddelene fra hverandre. Så fellesnevnerne for det pengeaktige, det er at det foregår i en gitt kontekst, ofte avhengig av personlige relasjoner. Det er svært høye transaksjonskostnader. Men det er noen gevinster også. Hvis man ønsker å skjule penger for myndighetene, for eksempel, så er den trønderske oppgjørsformen veldig grei. Og det er ikke anonyme penger, i betydning at det er bindinger. Man blir bundet til en aktør. Og i dag så snakker man jo ofte om anonymitet i forbindelse med penger. Og da tenker man at pengene skal være anonyme
i forhold til storebror eller staten eller sterke markedsaktører. Men egentlig, når man begynte å snakke om anonyme penger, slutten av 1700-tallet, begynnelsen av 1800-tallet, så var perspektivet helt annerledes. Det var en anonymitet i den forstand at du skulle ha frihet til å bruke pengene, og du ikke skulle være koblet opp til en aktør. Så sånn sett fremveksten av sentralbankpenger, for eksempel på 1800-tallet, det virkelig et frigjøringsverk for denne type relasjoner man hadde på Bærums verk og på Kongsberg. Så må jo da naturligvis pengene fungere som verdioppbevaring. De må ivareta kjøpkraft over tid. Konsum og investering skal bli uavhengig av tidsdimensjonen. Det dine preferanser, dine ønsker, som skal være styrende for når du bruker pengene. Det fordrer jo at prisutviklingen under kontroll, slik at kjøpekraften blir ivaretatt, og det fordrer høy likviditet. Altså at i det øyeblikk du ønsker å bruke pengene dine, så kan du faktisk bruke det som penger, uten høye kostnader. Så sånn sett så kan du da for eksempel ting som ganske stabilt, som en statsobligasjon, som det finnes et marked for, vi vil likevel ha noen transaksjonskostnader og en mindre likviditet enn penger, som gjør at det ikke kvalifiserer. Og det at pengene fungerer som verdioppbevaring, det helt avgjørende for tilliten til penger. Her har vi da illustrert det med et godt og et dårlig eksempel. Norsk 1000-kronerseddelen fra 1890 var omtrent verdt det samme kjøpkraft i 1900, og hadde vært det i 1880. Så har vi da et litt sånn dårligere eksempel, det fra Zimbabwe, og bare antallet nuller sier jo at man har et problem. Så det kanskje den vanskeligste biten å forstå med pengenes funksjon, det funksjonen som regnskapsenhet. Være naturlige prisreferanse. Når vi tenker over det, så ligger en stor informasjonsverdi i det. At vi hele tiden, når vi tenker penger og priser, refererer til én målestokk. Vi går ikke via andre varer enn et hav av binære relasjoner, men vi tenker hele tiden i penger. Og det gjør vi til stadighet, og det undervurdert som kilde til hvorfor penger kan fungere som omsetningsmidlene. Men vi vet jo at gode funksjoner kan bli truet. I en ideell verden så greier penger å oppfylle alle disse tre funksjonene samtidig. Så er det da farer som truer, og farer som truer primært at tilliten forsvinner. Og tilliten forsvinner hvis det blir for mange penger. Og da faller funksjonene bort, som i et hierarki. Hvis du har høy inflasjon, så forsvinner pengenes verdi som verdioppbevaring. Du flykter inn i alle andre typer realgoder for å holde på verdien. Etter hvert inflasjonen stor nok, så det meningsløst å bruke penger som prisreferanse. For alt endrer seg så fort. Og til slutt så forsvinner det som omsetningsmiddel. Her har vi noen gode illustrasjoner på hva som skjer når pengesystemet bryter sammen. Bildet øverst til venstre, det fra Venezuela. Her har man da sluttet å... Her bruker man fortsatt pengene som oppgjørsmiddel. Litt upraktisk. Når man kommer med en trillebord med penger for å kunne gjøre opp for seg. Her et bilde fra Tyskland i 1923. Hyperinflasjonen har totalt utradert verdien av sedlene. Og her det da en tysk hausfrau som fyrer i ovnen med sedlene. Det siste bildet fra en søppelbøtte i Zimbabwe. Det ikke engang verdt å fyre de opp. Og da har samfunnet tapt. Samfunnet har mistet en viktig kilde til økonomisk effektivitet, og man ender opp med byttehandel, og man ender opp med eventuelt bruke andre lands valuta. Et eller annet som gir mer trygghet.
Jeg trodde jo at, ja, det her jo en blandet forsamling da. Det noen som på en måte litt sånn gamliser som meg, og så har vi noen ungdommer, det dere da, kidsa. Dere som da kidsa, dere har aldri opplevd noe annet enn lav og stabil inflasjon. Ikke sant, men som sagt, jeg snakker om, om det pengeaktige da, eller penger da. Ja, nei, det er feil. Men bare i 2008 og 2016 kom inflasjonen over det daværende inflasjonsmålet. Og begge ganger var det i forbindelse med at valutaen falt sterkt i verdi. Derimot vi da, som på en måte nå foreldregenerasjonen, vi har jo opplevd tosiffret inflasjon. Vi var vant til på tidlig 80-tall at vi måtte legge på en 10% hver gang. Det var vår forventning den gangen. Og så ble etter hvert da den store inflasjonen fra 70-tallet og tidlig 80-tall ble utover siste halvdel av 80-tallet arrestert også i Norge. Tar vi et virkelig langt bilde på inflasjonen i Norge over 200 år, så vil du si at ok, 70-tallet til 80-tall, forholdsvis høy inflasjon, men ingenting mot krigsinflasjonen under Første verdenskrig, og selv den blekner voldsomt hvis vi går tilbake på begynnelsen av norsk moderne pengehistorie, nemlig den helt ekstreme inflasjonen du hadde under Napoleonskrigen. Og det var for å rydde opp etter den inflasjonen at Norges Bank ble etablert, og man fikk et nytt pengevesen på plass. Nå skal jeg gi dere en sånn veldig forenklet pengehistorie. Penger, det kan bli til organisk via bruk. Det går fra byttehandel. Etter hvert så begynner man å opptre med noen standardiserte varer som man bruker som prisreferanse, kanskje også som byttemiddel, som storfe, korn. Så får man mynter av gull og sølv. Så får man etter hvert det man kaller private kredittpenger. De første typene av private kredittpenger som fikk noe omfang, det var gullsmeder i London. Gull var jo verdifullt, kostbart, så man leide seg da plass hos en gullsmed i hvelvene deres for gullbeholdningene sine, og fikk kvitteringer for det tilbake. Og etter hvert så begynte disse kvitteringene å sirkulere som penger, og gullsmedene som tenkte at ok, nå har jeg masse gull her, og jeg har utsendt masse kvitteringer, men det er helt utenkelig at alle kommer til meg for å få tilbake gullet samtidig. Så da kan jeg begynne å lage ekstra kvitteringer, men kanskje kan låne til folk, og dermed så har fractional reserve banking blitt skapt. Gullsmedene begynner å låne ut og betaler, ikke i gullet som du har i hvelvet, men i kvitteringer på det gullet. Og det er da penger som blir til organisk gjennombruk. Men penger kan også bli til ved at noen sier at noe er penger. Da introduserer vi en ny type, myntherren. Fyrsten eller staten kan bestemme at noe er penger. Det er altså penger gjennom dekret eller lov. Det at fyrsten bestemmer at noe er penger, det gir han inntekter i historisk tid, ved at han eide myntverkene og kunne trikse og mikse litt. I moderne tid, ved at staten får innbyggerne til å akseptere at vi går rundt med en renteløs fordring på Norges Bank. Og så gir det naturligvis fyrsten styrket prestisje. Fyrsten kan gjøre pengene effektive. For det første så kan han bruke tvangsmakt. Hvis jeg sier at dette er penger, og jeg har 100 soldater bak meg, så aksepterer du det som penger. Staten kan bruke tvangsmakt for å tvinge gjennom bruken av penger. Men det får jo på bekostning av tillit og omdømme. Og staten kan gjøre en viktig ting ved å akseptere pengene i offentlige kasser.
veldig klart tegn på at det går dårlig for en økonomi, det når en stat sier at nei, vi aksepterer ikke lenger landets egen valuta som betaling på toll. Vi vil ha utenlandsvaluta. Det en typisk dårlig tegn for en valuta. Og fyrsten har jo problemer. Og fyrstens problem, det at i utgangspunktet så tar ikke fyrsten så stort pengebehov. Han trenger en liten hær, og han trenger litt luksus, og han, det greier han å dekke inn gjennom beskatning. Men så jo fyrstens problem at han til stadighet skal gå til krig, og da må han reise masse penger på kort tid, penger som helt overgår muligheten til å finansiere det. Og det da fyrsten enten begynner å tukle masse med myntens sølvinnhold. Det mange som opprørt over at Henrik den 8. Var gift 6 ganger og kvittet seg med 3 av konene på en litt omdiskutert måte. Men for pengehistorikere så det mest opprørende med Henrik den 8. Det jo antallet ganger han utvannet sølv- og gullinnholdet i myntene sine. Så sier han, og igjen, tvangsmakt. Dette en skilling, men det jo mindre sølv i den. Ja, men det en skilling, og jeg sier det, og jeg har bøddelen og soldatene bak meg. Den moderne versjonen naturligvis at staten bare trykker penger og sier dette penger, dette betaler vi med, det tvungen betalingsmiddel. Så der har vi da Henrik den 8. Historisk variant, Robert Mugabe med moderne variant. På 1700-tallet så drevs kongene og laget mye penger på den måten her gjennom den nye trykketeknologien. Og det gikk ikke så bra, for de hadde ikke magemål. Så tidlig på 1800-tallet, sammen med framveksten av den moderne liberale staten, hvor fyrstemakten kom under kontroll av befolkningen, så har du en utvikling i store deler av Europa, hvor det blir etablert en armlengdes avstand mellom fyrsten og seddelbanken. Det norske eksempelet, i grunnloven i 1814, så slår man fast at man skal ha en bank, den skal være under Stortingets kontroll, man skal ha avstand til statsmyndighetene, Stortinget tar kontroll, de definerer hva penger er, og de etablerer en sentralbank. Så det da det moderne motstykket til de eneveldige nåtids- og historiske fyrster, nemlig en sentralbank som står under demokratisk kontroll. Må du fortelle meg, Sven, hvor mye har jeg på tid? 5 minutter, ja. Ja, da skal jeg ta en... Da tar vi en litt sånn rask seleksjon her. Og hopper over litt. Edelt metall og tillitspenger. I diskusjonen om kryptovaluta, så det mye som sies som egentlig ikke har så mye historisk korrekthet over seg. Man snakker mye om kryptovaluta og trekker parallellen til guldstandarden på 1800-tallet, altså at pengenes mengde var begrenset ut fra utmyntingskostnader, utvinningskostnader på guld. Det egentlig ikke helt riktig. Pengesystemet på 1800-tallet var basert på guld, men vekten for å forstå hva det handlet om guld standard, med vekt på standard. Gjennom hele 1800-tallet så det en kjempesterk vekst i det vi kan kalle tillitspenger, penger utgitt av myndighetene gjennom sedler, og penger laget av banksystemet gjennom kontopenger. Uttrykk som guldstandard ganske misforstått. De handler primært om pengepolitikk og et fastkurssystem, men det har veldig lite med hvordan penger faktisk ble etablert og laget på 1800-tallet. Og tillitspenger, som jeg snakket om, enten i kontanter eller i form av kontopenger, det i sin natur en gjeldsrelasjon. Alle penger gjeld, men ikke all gjeld penger. Og sentralbanken fungerer som anker, at de definerer hva som de tvungne betalingsmidlene. Den store finansielle revolusjonen i moderne tid, det fremveksten av innskuddsbanker.
innskuddsbanker som tok imot innskudd og lånte de ut igjen og dermed skapte nye penger. Hvis vi ser på utviklingen i Norge de siste 200 årene, så hadde vi fram til 1850 en fase hvor monetariseringen først og fremst handler om sedler og mynt, så etableres et nivå for sedler og mynt som holdes fram til 1899. Da er man på 12-13% av pengemengden, og det nivået holdes fram til egentlig fram til 1980 omtrent. Den store veksten i penger på 1800-tallet, den kommer fra kontopenger, og dette er i gullstandardens tid. Hvorfor kunne disse private bankene komme fram? Jo, sentralbankpenger, det har lav risiko, men har høy kostnad. Gir ikke renter, du binder opp kapital i sedler i lommeboka di. Kontopenger, de har noe høyere risiko, men de har lavere kostnad. Og gjennom 200 år så har bankene konkurrert på kostnadssiden gjennom å stadig gjøre oppgjørssystemer, betalingssystemer, mer effektive. Man kunne skrive sjekker på kontoene sine, man fikk gireringssystemer, man fikk alle mulige moderne teknologiske hjelpemidler som vi kjenner alle sammen. Her har bankene tatt opp konkurransen med sentralbankpengene, ikke ved at det er mindre risiko, men at det har lavere kostnad. Lærebokversjonen på hvordan penger skapes, det er jo at innskudd gir utlån, gir økt pengeskaping. Og her er innskuddene den begrensende faktoren. Hadde ikke bankene innskudd, så kunne de heller ikke låne. Det var et veldig morsomt eksempel fra 1859 i Risør. Publikum tok ut pengene sine av banken. Banken hadde rett og slett ingen penger å låne ut, og da lånte heller ikke ut penger i 18 måneder. Vi hadde ikke noe å låne ut. Og dette er realiteten i Norge fram til 1980, med visse nyanseringer. Og i dag så er innskuddsbegrensningen opphevet, i alle fall i normale tider. Så kommer det i unormale tider, så kommer innskuddsbegrensningen innenfor fullt. For eksempel som de gjorde høsten 2008, hvor alle bankene fikk problemer fordi de ikke fikk furnert seg i pengemarkedet. Det er etterspørsel etter kredit til gjeldende leiepris, rente, som bestemmer hvor mye penger som skapes. Og dette er veldig desentraliserte beslutninger. Jeg tok bussen inn nå, betalte med kreditkort, ups. Pengemengden i Norge økte med 80 kroner. Jeg sitter hjemme på kjøkkenet, skal betale for den nye bruktbilen jeg har kjøpt, ups. Via to tastetrykk så har jeg økt pengemengden med 300 000 kroner. Det er sånn penger skapes i dag. Og det gir jo et enormt potensial for å skape penger, så derfor så må bankene på en eller annen måte reguleres. Og det kommer gjennom krav til egenkapital. Etter hvert så begynner man også å gå på kundene og stille krav til kvalitative krav til kundene for å få kontroll over det. Og det er type krav til egenkapital for eksempel hos kundene. Det er også en måte fra myndighetens side å prøve å regulere pengemengdeveksten på. Pengehistorisk perspektiv på kryptovalutaer. Det er ikke allmenn betalingsmiddel. Det kan være et nyttig virkemiddel for aktører som er villige til å akseptere svært høye transaksjonskostnader. Er det verdioppvaring i dag? Neppe. I tillegg så motvirker spekulasjonen antagelig at kryptovalutaer kan ha en pengemessig funksjon. Og som monetær referanse er det ikke meningsfullt på en allmenn måte. Jeg har sett en del Netflix-serier med noen kriminelle og sånt. De snakker ofte om at dette koster en bitcoin og sånt. Men det tror jeg på en måte er i den type verden. Jeg tror ikke det har en betydning i den verden som de aller fleste mennesker er i. La meg avslutte med et tankeeksperiment. Vi lever jo i en tid hvor alt er mulig, ingenting er sikkert, og alt er fake news. Så hvorfor ikke
La oss prøve et tankeeksperiment. La oss si at Donald Trump sier at ok, jeg aksepterer bitcoins som betaling for skatter i USA. Til en gitt kurs. Da hadde plutselig det skjedd noe voldsomt med bitcoin. Bitcoin hadde blitt en penge med en fast verdi. Men hvordan ville det se ut? Og igjen, tilbake det her med knappheten i bitcoins. Bitcoin vet vi at det er en knapp ressurs. Samtidig så er det mye av det. Så det som ville skje er at noen ville tilby folk som hadde mye bitcoin, at sett pengene i min bitcoinbank mot en rente, så ville man på basis av de bitcoinpengene man hadde, utstede sedler, man ville gi lån. Du ville rett og slett på basis av bitcoin etablert et helt nytt system med tillitspenger. Og det er jo litt annerledes enn de ideologiske bitcoins-tilhengerne ser for seg. Takk. Fredrik Øksendal. Vi ligger litt ytter på tid, men vi tar oss tid til spørsmål likevel. Vi har ikke så travelt i dag, som jeg sa tidligere. Er det noen som har spørsmål til Lars Fredrik? Kan jeg jo stille et spørsmål selv? Ja. Det blir jo sagt at den gjennomsnittlige levetiden for din valuta er 20 år, er det da? Ja. Og det er klart det store variasjoner i bakdatale da, så det er kanskje ikke godt god målstopp. Men nå er bitcoin 10 år. Du hadde 10 års dag ikke så lenge siden. Mm-hmm. Er det slik at det for hver ny dag eller nytt år så øker utsikten til altså levetiden. Hvordan er dette historisk? Hvordan har valuta utviklet seg? Hva er det som gjør at det forsvinner? Og er det slik at det har oppnådd en viss alder, så er det tryggere på at de vil leve lenger? Det er et dypt spørsmål, da. Jeg tror jo at en valuta som har hatt suksess over tid, har større sjanse til å overleve også over tid. Men så vet vi at ting skjer i verden. Det er neppe noen i 1910 som tenkte at den tyske tusenmarkseddelen, som den gangen representerte en årslønn for en arbeider, 13 år senere, ville bli brukt til å fyre i peisen. Sånn. Så ting skjer. Og det tror jeg kanskje er det viktigste årsaken til at trygge, stabile valutaer forsvinner. Og så har du jo på en måte land som har grunnleggende problemer med pengesystemet sitt. Og der er vi egentlig tilbake til fyrstens problem. Så fyrsten vil så mye, men så er han ikke i stand til å skaffe seg effektive inntekter for å finansiere det. Og da begynner han å trykke for mye penger, og da kan det før eller senere gå gærent. Enten i moderat form i Hellas, eller i ekstrem form i Zimbabwe. Og så bitcoin. Du snakker om bitcoin som valuta. Det er fascinerende med bitcoin, og i og for seg kryptovaluta, for jeg tenker ikke at det er penger. Jeg tenker at det er et spekulasjonsobjekt. Så det er fascinerende at folk fortsatt holder på med det, fortsatt tror på det. Det er bare fascinerende. Ja. Ja. Du sier at bitcoin ikke er penger. Uten bitcoin, hvordan skal du da greie å komme deg inn i annen blokkjedeteknologi? Det er et godt spørsmål. Og da skal jeg på en måte med en gang avsløre hvor utrolig ignorant jeg er på teknologisiden. Jeg har forståelse for at bitcoin-teknologien, altså kjedeteknologien, er interessant og spennende. Og jeg tenker at hvis den har en økonomisk verdi, så vil folk være villige til å investere i den. Da trenger man ikke en tulipan, som da bitcoin er, for å få folk til å investere i kjedeteknologien, hvis den faktisk har en...
Det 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 i dag, ja. Men det grunnleggende sett en kommersiell verdi i kjedeteknologien, uavhengig av bitcoin, så vil jo folk investere i det. Takk til deg. Vi kan fortsette å diskutere dette, tror jeg. Ja, det er artig.